Dan. Hé, die was nog geen meer, hè? Ja, nou, die had ik ook. Wat is het, joh? Wat is het, zo'n ja. Dit is Martinez. Dat ik Princess. Wow, gick det bra med det? Konfetti! Fuck up. Jag kommer. Jag kan bara stå sån... Nej, är det sån... Nej, så kan jag bara stå sån och se. Stopp! Uff! Uff! Ge mig här, kan... Se! Sån. Åh, varsågod. Nej, den tar vi inte. Sånt. Nej, jag gör. If you wanna get up, get down like this. Ja. Skritt tilbake. Ja. Martinus, du også. Det gjør vi en også. Ta sammen først. Det er sammen. Det er ikke skyt rett i fast da. Og så gjør det oppover. Nei, ikke skyt sånn da! Ja, ikke rett på dem! Nei! Du skal drepe gutta! Ja. Nei, vent! Gå litt nærmere. Nei! Du. Wow! Wow! Ok, hei, hei, Markus. Er du klar? Ja. Unngå trynet, unngå ansiktet. Ok, ok, ok. Ansiktet ditt, altså. Hit, men. Nei, vi tar den bare til å si. Vi gjør det. Vær snill.